Skal vi lage en dokumentar om den hjemsøkte byen Trøgstad? Med meg har jeg Monia. Halla. Og AC. Hallo. Vi er alle litt knepp i huet. Så dette kan bli interessant. Vi liker ikke Slenderman. Vi håper ikke vi møter han. Så, da går vi her. Vi er i Trøgstad. Det er en bil! Hallo, har dere hørt det nye greiene nå? Så det er sånne kassebiler, sånne hvite kassebiler. Ja, jeg har hørt det. Hvor de tar det. Vi får ikke finne den, da. Er ikke det rundt her, da? Jo. Hallo. Det er ikke veldig flyttig. Nå begynner jeg å bli redd. Nå skreiken. Kan få en tyggis. Nå skal jeg snappe den i kjeften. Mentor, sier dere. Du har en tyggis til meg, da? Jau. Jau. Men har begge to tatt tyggisen i munnen? Ja. Ja. Det er gift i den. Det er gift i dem. Everybody was kung fu fighting. You'll never get me, you bitch. Der er du, Monia! Det er meg, AC og Lina! Monia! Monia! Stopp! Monia! Er helt normale? Ja, vi er helt normale. Jeg er kødda. Kjære ut, Monia, vi er helt normale. Det gikk...